Ja, da vil jeg ønske velkommen til alle dere seere der hjemme. Velkommen inn fra EFA-senteret i Froland. Her har vi det fantastisk herlig. Jesus er her, og vi er samlet i Jesu navn. Og det er nesten det beste som finnes. Fantastisk at du følger oss, setter ned og tar denne kvelden sammen med oss. Jeg tror Jesus har noen vidunderlige planer for deg. Amen. Nå er det sånn at på Visjon Norge denne uka så er det en innsamling til Albania. Det er en av de fire søylene i Visjon Norge, det er nødhjelp. Å være med og gi inn til dette, etter vi går av lufta her fra Froland klokka 10, så fortsetter de inne i Drammen. Svein Lindseth og pastor Koli Puka er med der, og de har en utvidet sending. Helt frem til 11:30 i kveld, 23:30. Så ringer du inn på kålsenteret, det er åpent. Det er 32 21 13 13. Velkommen til å ringe. Og så er du med og støtter dette viktige arbeidet som de driver der inne. Alle dere ser er hjertelig velkommen til å følge oss. Og kveldens taler, Jørn Strand, er hjertelig velkommen. Vi gir han en god klapp her fra Froland. Vi gleder oss veldig til å høre hva Herren har lagt på hans hjerte. Og vi får et åpningsord av Pernille Strand. Vi gir henne en god applaus. Pernille er en fantastisk støttespiller til Jørn. Fantastisk. Det er som hånd i hanske. Ja. Det er den hellige ånd av Pernille som Jørn har ved sin side. Det er herlig fantastisk. Veldig bra, vi gleder oss til å høre deg, Pernille. Og så har vi et flott team, Malinda, med gjengen. Veldig bra, vi gir deg en god applaus. Og så får vi noen sanger, og så er du med og lovsynger Herren. Han troner på vår lovsang. Amen. Vi fortsetter litt på den sangen I am who you say I am. Thank you.
å kunne, at bare dere har tatt imot Jesus i hjertet. Det er det beste som finnes. Det er at uansett valget man tar, man kan søke i så masse forskjellige ting. Men når man bare kommer til Jesus og overgir sitt liv til ham, så er det evig liv i himmelen sammen med ham. Og det er bare det beste livet. Det anbefales på det varmeste. Jeg selv har vært ute i verden og prøvd litt forskjellig, blant annet med alkohol og andre ting. Jeg prøvde å drukne mange vonde ting som hadde skjedd i livet mitt med å gå ut i verden. Men det var bare tomhet. Det var ikke noe liv. Men når jeg tok imot Jesus, så kjente jeg bare at nå var jeg kommet hjem. Og jeg bare bestemte meg at jeg vil følge Jesus uansett. Koste hva det koste vil, for han er det beste. Så gi Jesus en sjans. Har du ikke gitt han en sjans før, eller du har kommet vekk fra han, kom tilbake til han, for han står bare med åpne armer og bare sier uansett velkommen hjem. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind. Will you decide now to follow Jesus?
Det er helt sant som Linda synger. Det beste livet er å følge han. Fantastisk! Der er vi helt enige. Det er det beste livet, det å velge Jesus. Jeg skal ta litt informasjon. Vi har vært hver sommer et sommerstevne som heter Himmel og Hav. Er det noen som har vært på det? Er det bra, eller? Ja! De fortjener en skikkelig applaus, for det er knallbra. Himmel og Hav er sånn en festreise. Hele uka er det bondtrøkk, og det er greit, men det er så herlig midt oppi alt. Det er fantastisk. Så det må du få med deg. Himmel og Hav 2019 er fra 12. til 21. juli. Og det må du bare få med deg. I år ble det jo et veldig bra barnearbeid som er kommet på plass igjen. Det var litt sånn, eller til neste år ble det jo. I år var det litt sånn manko på barnearbeid, men til neste år er det full fart, så da tar dere med dere barna og kommer. Amen. Her på EFA-senteret i Froland skjer det veldig mye, og det er veldig bra. Er det noen som har hatt en fin helg? For dere som ikke fikk dette med dere, da, så har vi hatt en konferanse, høstseminar, helg her på EFA, der det handler om åndsfylt kristenliv. Og det er så utrolig bra. Så inspirerende, vet du, at du kjenner bare, yes, dette er skikkelig sånn. Så du som ikke var her, du fikk det ikke med deg. Hvis ikke du så en snutt Pernille la ut. Fordi at derfor er det veldig viktig at dere kommer. Kom på EFA. Hver tirsdag, 7:30. Og så kommer dere på EFA hver morgen, 6:00. Mandag til fredag er det bønn hver morgen. Og på onsdag morgen er det felles bønn for Froland med frokost. Så kom dere ut av senga og kom på bønn. Det er veldig, veldig bra. Vekkelse begynner alltid med oss. Enten vi liker det eller ikke. Sånn er det. Veldig bra, det er bønn. Du kan besøke oss på efasenteret.no eller sende mail til post krøllalfahimmelekspressen.no. Veldig bra. Og så har jeg litt som skjer, for nå hadde vi jo høstseminar nå i helgen. Så har vi altså noe som heter Guds mann 2. og 3. november, og det er Stefan Kristiansen og Jørn Strand som er talere der inne. Og de ligger sikkert inne på, ja, det er Markuskirke i Oslo, men det ligger sikkert inne på EFA-senteret sin side. Der finner du det. Og det er veldig bra, da skal mennene trø til. Jeg tror det blir knallbra, altså. Jeg lurte på om jeg skulle sende Ruben. Og så har vi 3. og 24. november. Da kommer Anne Kristiansen her til EFA. Da er alle Jesuskvinner veldig hjertelig velkommen. Da, vi stenger ikke en mann ut hvis han kommer, da, men det er stort sett for oss damer. Det er fredag kveld, hele lørdag er det seminar, og så er det Love Story kveld med Anne på lørdag kveld. Og det er rett og slett noen kvelder hun har der hun deler sitt vitnesbyrd, hvordan hun ble frelst. Og det er det veldig bra for meg ufrelste. Så 3. og 24. november, det er akkurat en måned til. Sett da de to dagene. Kom her og vær sammen med oss på EFA. Jeg tror det blir veldig, veldig bra. Det er ikke så titt vi andre har tid til å komme til oss. Hun er jo over hele verden hele tiden. Men da kommer hun, så da er vi parat, altså. Og så har vi faktisk 7. og 8. desember. Da kommer Sebastian Stakseth. Ja. 6. til 8. eller et eller annet som det ligger sikkert på EFA-senteret det også. Da kommer Sebastian Stakseth her. Og det er en forsovet 7. til 9. desember. Det er en forsovet nyfrelst gutt som har vært rapper og har vært en litt tøff gutt som kommer her. Da tar vi med oss alle vi kan hanke inn som vi tror trenger dette. Og så får vi sikkert en helt fantastisk helg. Så det ser jeg veldig mye på EFA-senteret, og jeg synes det er ganske bra, altså. Ja? Ja, er det bra?
Hallo, dere her? Ja! Vi gjør dette for Herren. Vi ønsker at så mange som mulig skal få tak i det livet med Jesus. For vi som er her, vi har fått tak i det. Og altså, han er den beste. Han er over alle andre ting. Yes, du må prøve han. Amen. Da får vi et åpningsord av Pernille Strand. Vær så god. Er ikke Irene bra, vel? Det er tre stykker som syns det, men jeg tror dere lyver. Jeg er sånn fan av Irene. Det er så godt å ha søstre å stå sammen med. Dere brødre også er veldig godt å stå sammen med. Men det er nydelig å ha søsterskapet og brorskapet. Tenk vi, det er så nydelig. Men bare si en ting. Som frelst. Altså, en ting er når du ikke var frelst og du møtte nye folk, så var det hyggelig. Noen koblet opp mot, og noen ikke. Noen ble du gode venner med, og noen ikke. Men uansett hvor vi reiser hen rundt om i verden eller rundt om i Norge i dag, og jeg møter en bror eller søster, så kjenner jeg det kobler opp inn i hjertet. Du kjenner at vi har noe som ikke... vi bare har noe. Kjenner du det igjen? Ja, ikke det nydelig? Det er sånn vi kan få lov å være koblet opp med hverandre. Og dette her, tror jeg, i akkurat det da, hvor du kobler opp hjerte til hjerte, der tror jeg den enheten som Gud, eller som Jesus, sier til sin far. Du, den enheten som du og jeg har, det vil jeg at disiplene mine, mine venner også skal ha. Og den enheten ønsker Herren å gi oss. Halleluja. Du, jeg har lyst til å bare lese noe som jeg egentlig, eller sier litt om, noe som ikke jeg kanskje sier så mye om. Ikke fordi at jeg vet ikke hvorfor jeg ikke sier så mye om det, men jeg ble så minnet når jeg satt og las litt før i dag. Og så kom jeg over en fantastisk historie, litt sånn, litt voldsom historie kanskje. Det er en lignelse som Jesus sier. Men så vil jeg bare snakke litt om tilgivelse. Noe kraftfullt noe, men jeg bruker ikke å snakke så mye om det, for jeg bare har lest det i Bibelen, så tenker jeg at det må vi gjøre. Vi må tilgi. Det er Golgata. Men du, vet du hva? Dette er jo nesten litt flaut, men i dag har jeg vært litt sliten i øynene, så jeg må bare ha litt hjelp. Oi da. Skal vi se. Hvis vi leser ifra kapittel, altså Matteus kapittel 18, så henger jo disse her disiplene med Jesus. Og ifra vers 21, så kommer Peter til Jesus og sier: «Herre, hvor mange ganger skal min bror kunne synde mot meg, og jeg tilgi ham?» Og så slenger han på for å være skikkelig raus. «Inntil 7 ganger?» Og så sier Jesus til ham: «Nei, ikke 7 ganger, sier jeg deg, men 70 ganger.» Altså, noen tar det i hodet veldig kjapt, men det er mange 100 ganger, så det er veldig mange ganger. Og så fortsetter Jesus: «Derfor er himmelens rike å ligne med en konge som ville gjøre opp regnskap med sine tjenere. Da han begynte med oppgjøret, ble det ført fram for ham en som skyldte 10.000 talenter. Men da han ikke hadde noe å betale med, bød hans herre at han skulle selges, han og hans hustru og barn og alt han eide, og betale gjelden. Tjeneren kastet seg da ned for han og sa: «Å, hold tålmodighet med meg, så skal jeg betale deg alt sammen.» Herren hadde da inderlig medynk med denne tjeneren, og han løslot ham og etterga han gjelden. Men da tjeneren kom ut, møtte han en av sine medtjenere som skyldte han 100 denarer. Det er veldig lite i forhold til hva han selv skyldte. Han grep fatt i ham og tok strupetak på han og sa: «Betal det du skylder.» Medtjeneren falt han ned for han, bønnfalt ham og sa: «Ha tålmodighet med meg, så skal jeg betale deg.» Men han ville ikke. Tvert imot. Han gikk av sted og fikk kastet ham i fengsel. Der skulle han sitte til han hadde betalt det han skyldte. Men da hans medtjener så det som hendte, ble de svært bedrøvet, og de gikk og fortalte sin herre alt som skjedde. Da kalte hans herre han til seg og sa til ham: «Du onde tjener, hele din gjeld etterga jeg deg fordi du ba meg. Burde da ikke du også vise barmhjertighet mot din medtjener, slik jeg viste barmhjertighet mot deg?»
Og hans herre ble vred og overga ham til den som piner, inntil han betalte alt han skyldte. Slik skal også min himmelske far gjøre mot dere, om ikke hver av en av dere tilgir sin bror. Og når jeg las det i dag, så ble det så alvorlig. Så tenkte jeg bare, det var så voldsomt å lese. Og det med tilgivelsen er så mye. Jeg har hørt mye fantastisk undervisning om tilgivelse. Så kjente jeg, når jeg las dette, så kjente jeg bare, jeg vil bare dele det. Og vikte det. Jeg er sikker på at det er sikkert noe her i salen, men hvis du sitter hjemme der også, og kjenner på med det med tilgivelse, kanskje du har ting som er uoppgjort, kanskje du har ting som er tungt, kanskje du er blitt såret, og du fortjener nesten å være sinne, eller sur, eller lei deg. Men det som er greia, det er at vi fortjener ikke det noen av oss. Vi er døde, vi lever ikke lenger selv, og Herren ønsker, altså han nesten befaler oss å tilgi. Og det er så viktig at vi lever i den tilgivelsen. Og det er så viktig at jeg har det litt sammen med meg selv, at jeg måler meg selv ut mot andre, så jeg tenker liksom at den personen, den reagerer sikkert sånn, for sånn reagerer jeg og sånn. Men av og til, hvis du blir skikkelig såret, og da er du ofte raus, var det vil jeg si med det poenget, sant? Da er du ofte raus, for du tenker, herlig, tenk om jeg hadde gjort det, da ville jeg hatt tilgivelse. Men av og til så blir vi så såret. Av og til kan det komme spesielt folk du ikke hadde ventet av, hvis du blir såret spesielt i Guds menighet, eller i Kristi kropp da, når du møter noen du kanskje opplever noe vondt i menigheten, eller noen snakker stygt om det, eller du møter noen du står veldig nær, og så dolker han deg i ryggen. Det er så mange ting som på en måte kan være skikkelig vondt, men hvis den opplever det, så er ikke det så lett å bare, åja, nei, men jeg bare går videre, og så var det som om ingenting. Altså, det gjør vondt, du kjenner smerte, du kjenner, du blir sår, du kjenner at du har rettighet til det. Og akkurat det har ikke Gud behag i. Men jeg får bruke litt sånn som Birger Vrolsen sa her i helgen, at hvis du kommer inn i selvmelidenhet, eller du har det litt tøft og sånn, og synes litt synd på deg selv, så kan du få lov til det sånn cirka 20 minutter. Men så må du børste av deg støvet og reise deg og gå videre. Og det er noe med det at vi går videre. For det som ble så sterkt når jeg satt og tenkte her, så når du tenker gjennom det med tilgivelse, eller det når noen har gjort det noe, og hvis du sitter da og du er såret, og det kan gå så langt, det kan gå tider, det kan gå måneder, det kan gå år, hvor du kanskje blir bitter, og du blir helt fordervet fordi du har hatt mot noen. Det bare bygger seg opp, og det bare får lov å bli til en svart klump i hjertet ditt. Da har du blitt bitter. Og den personen du kanskje er bitter på, har ingen anelse. Så det med å ikke tilgi, det er bare oss selv det går utover. Det er bare oss selv, hver enkelt. Og jeg er så takknemlig for Guds ord, at Guds ord er så tydelig på det med tilgivelse. For dette er en oppskriftsbok, og det står også i Matteus 5, og så vers 16. Slik skal dere la deres lys skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene dere gjør i deres far, ja, deres far i himmelen. Det var ikke det verset jeg skulle lese, men det var veldig fint det også. Jeg skulle lese i kapittel 6. For dersom dere tilgir menneskene deres overtredelse, da skal også deres himmelske far tilgi dere. Og her, jeg kunne jo bare ramse opp masse bibelvers, for det er noe som Herren ønsker at vi skal leve i tilgivelse. Det kan man si, for mange år siden, det er kanskje derfor jeg ikke har snakket så mye om tilgivelse, for en må jo leve i tilgivelse i hverdagen, og en lærer seg til det fordi at en har denne oppskriftsboka. Men, og jeg har vært så velsignet i livet at jeg har ikke opplevd noe traumatisk. For eksempel hvis vi hører Annelise sitt vitnesbyrd, så har hun opplevd forferdelige ting. Hun har valgt å leve i tilgivelsen veldig sterkt. Men jeg har ikke sånn historie i livet mitt at jeg har opplevd sånn, og så måtte jeg velge å tilgi. Men en gang kan jeg huske, vi sto i en tøff situasjon, og jeg opplevde å bli skikkelig såret, og jeg syntes synd på meg selv, og jeg kjente bare at jeg hadde skikkelig rett til å være fornærmet, til å være oppgitt på den personen, og ville bare ha de langt der borte. Vi kunne liksom, ja, velsigne det litt, men jeg skulle i hvert fall ikke ha noe med det å gjøre. Så jeg visste, jeg hadde ikke gjort alt som jeg skulle i mitt hjerte, men jeg sa det til meg selv høyt. Men så var det som om Herren bare minnte meg hele tiden, at du må tilgi, du må tilgi.
Och så bara, ja, men jag ska göra det när jag känner det. Sånt. Så lika kände lite efter, så där, nej, nej, för härligt. Så började jag tänka på vad som hade skett. Och så blev det bara värre och värre. Och så bara, antagligvis hörde jag någon förkynna detta här. Men jag huskar inte vad som gjorde att jag skönt att det är nött att ta Guds ord på allvar. Och det som var när jag gjorde, jag tänkte, Herre, detta var ju en bönestund jag hade samman med Herren och jag las lite i ordet, så sa jag bara, Herre Jesus, jag vill bara tillge, för jag ser det står här, jag vet att det är rätt, jag tillger, selv om jag klarar inte att få med känslorna mina, jag gör det som är stritt emot mina känslor, så jag bara tillger och så bad jag en bön, jag bara proklamerade det högt, det var inte en salig stund, det var inte sånt att, åh, så kom Guds ånd och så halleluja, det var inte sånt alltså. Det var helt sånt, jag vill bara göra det för det är ditt ord, jag vill bara tillge av hela hjärtat och bara och brukte tid samman som Herren och gjorde och bara sånt, amen, och har gjort det liksom, Och det som var så speciellt, hör här då, det är så nydligt, det var att jag la mig den kvällen. Och jag tror det var dagen efterpå, eller ända en dag var gott då. Så vaknade jag upp, och så började jag tänka på den personen. Och så var det som om, det var liksom när jag tänkte, så var, det var ingenting ont. Jag bara kände, jag var så glad i den personen. Det hade skett ett mirakel inne här, för jag var lydig. Alltså det är så fantastiskt med Guds ord. Och detta är en rättesnor. Detta här är en ramme. Detta Guds ord är en ramme för mänskligheten. Och Jörn har förkynt lite grann om det några sista i förhåll till rammeverket, filosofien då, som på en måte är runt vad som är bra för människorna. Och det är ju för att det gör oss gott. Det är nog Gud vi lyfter upp och vi gör det som är rätt inför Gud. Och jag är så tacknämlig för Guds ord. Och jag är så glad för att jag får lov att uppleva att det är sant. Att det mirakler skedde. Jag fick tillge. Och så det var inte något göj där och då. Men det handlar om princip. Kanske det är sån, hvis du ska ge något för exempel. Eller ge så ska du få det. Och liksom på tvärs av på en måte, det du upplever i världen idag. Spar så blir du rik. Och du kan liksom spara där. Och du kan vinna pengar där. Och, kan göra, och så blir allt runt dig. Men ge så ska du få. Sånn, så blir det inte det att vi blir miljonärer av det. Men vi blir så välsigna. Vi manglar ingenting. Så jag är så tacknämlig för att Guds ord är Guds ord. Amen. Och så vill jag bara läsa i Filipperbrevet. Halleluja. Jesus. Och så halleluja, för hvis du håller den här Guds ord och hvis du är mycket sammans med Herren i hans närvaro, så kan du få lov att bli påverkad av han. Då lar du hans tankar, hans närvaro förändra dig så att du kan få lov att leva i seger då, för att vi har ju mycket ont i oss. Människor har ju mycket ont i oss. Men Herren, han är den som gör oss goda. I kapitel 2 i Filipperbrevet så står det i vers 13. För Gud är den som virker i dere, både att ville och till att virka efter hans gode välbehag. Gör allt utan knurr och tvil. Okej då. Det är ett kämpe bibelvers. Bara du läser det, vet du, så känner du. Okej, för det är det någon som har knurrat av till? Det var en. Så fint att du är ärlig. Så det kan vara uklanderlig. Alltså detta här, Herren vill att vi ska vara uklanderlig och rena. Guds ulastlig barn mitt i en vrang och fördärvet släkt. Dere skinner bland dem som lys i världen. I det dere håller fram livets ord till ros för mig på Kristi dag. Att jag inte löp förgäves eller arbetet förgäves. Och vi ska få lov att så vandra uklanderlig och rena. Och vi är barn, Guds barn i en vrang. Och fördärva släkt. Denna världen ligger det onde. Och därför är det så nydligt att vi kan få lov att lysa. Vi kan få lov att leva i denna världen på det högre nivået. Och inte låta det vara så att människor runt oss. Jag tänker på. Jag ska inte säga efter att vi flyttade till en viss plats. Men jag har upplevt att det. Selv om vi är vuxna, när jag var yngre så tänkte jag, det var så mycket stress med alla ungdomar och när jag var barn så krangla och sånt. Men du vet, när jag såg de
äldre, de som var äldre än mig, de hade skivingar, alltså det var kristna folk som jag hade så, vi hade det så kosligt sammans, och så plötsligt så var de ovänner med de, och så var de ovänner med de, och så såg jag sånt jämperart mönster. Jag växte upp i en familj där ingen snackade ont om någon, så för mig är det sånt har varit så väldigt fjärnt. Så när jag upplevde det så tänkte jag, åh nej. Alltså jag tänker på det när jag vill alltså fortelle lite om det med tillgivelsen, och så tänker jag, inte låt det vara som bland oss. Och vi har haft ett rop i hjärtat vårt i bön för denna platsen, och det är att det genupprättelse bland sösken, genupprättelse. Alltså inte låt det vara så att du kommer in här eller kanske sitter och ser på TV nu och så tänker du att ja jo, jag är lite enig och sånt. Men känner du att du har något du inte har gjort upp? Känner du att du har emot någon? Känner du att du har någon hållningar, eller du sitter här i salen och känner att det, oj, au, ja, det gjorde lite ont. Då är det för att du ska göra det upp. För att låt inte världen se oss på den måten. Världen ska se en högre standard. Oj, men det är så stress över kristen, vi ska vara så perfekt och så. Ja, det hade varit fint. Det hade inte varit fint om vi var perfekta. Låt oss bli perfekta. Paulus säger det. Jag är i alla fall inte perfekt. Men jag har lyst att lägga det som har varit bak mig. Och så har jag lyst att sträcka mig efter denna boken. Jag har lyst att sträcka mig till Jesus. Jag har lyst att sträcka mig till Paulus. Jag har lyst att sträcka mig. För jag har det samma redskapen. Jag har den helgen. Jag har rustningen. Jag har det. Allt som jag tränger till att bli stående i denna sejern. Så låt oss vandra värdig, uklanderlig. Så att världen kan se att oj, det är något speciellt med dig, för vi är bärare av Kristus. Amen. Är inte det bra? Ja. Amen. Halleluja, Irene, vill du få nå? Ja, nå ber vi, vet du. Ska vi rejsa oss upp och så lägger vi varje möte, resten av mötet inför Herrens händer. Och visst du känner det så att du kände att det traff dig, så är det för att Herren önskar bara hjälpa dig igenom den processen så du kan bli fri. Och jag bara tackar dig, Herre Jesus, för ditt ord, Herre. Det är rättesnor, Herre. Det är maten vår, Herre. Det är vårt allt, Herre. Och det är rättningslinjerna för livet vårt, Herre. Jag är så tacknämlig för att vi är med i ditt rike, Herre. Att vi kan få lov att stå sammen som søsken, Herre. Være med å formane hverandre, elske hverandre, oppmuntre hverandre og peke på deg, Herre. Så jeg bare takker deg nå. Hvis det er noen som ble minnet på tilgivelse, hvis det var noen som tenkte på en spesiell situasjon, så takker jeg far for at du skal bare være med, Herre, og tilgi og være med og la denne prosessen bli viktig, Herre. Og jeg bare takker deg, Herre, for at verden skal få lov å se at du lever gjennom oss, Herre, i vår livsførsel, Herre, i at vi bär kraften, Herre, i att vi får be för syke, för kynne evangeliet och älska människorna. Och jag bara tackar dig, Herre Jesus, för denna dimensionen, Herre. Låt oss bara gå längre med dig, djupare med dig, Herre. Och låt oss få lov att leva i tillgivelsen, Herre. 7 gånger 70, det är nästan omänskligt. Jag är så glad för att vi är döda med dig, Herre, och att du lever i oss. Och jag prisar dig, far, för att du har gett oss den helige ande, så att vi kan få vandra i detta, att vi kan få mästra det i Jesu Kristi namn. Så tackar jag för detta möte, Herre. Prisar för Jörn som ska få kynna ordet. Låt ordet bara gå ut, Herre, och låt det bli till mat, låt det bara bli till uppenbaring, låt det bli till hjälp och helbredelse och frälse idag, Herre. Tackar för alla som ser på, Herre, enten de sitter i Norge eller i utlandet, Herre, så bara välsign det där det är. Låt det få känna ditt närvaro, låt det få känna ditt ord, låt det få känna din kraft, Herre, i Jesu Kristi namn. Och jag tackar dig, Herre, för du sände ditt ord och helbred oss. Så jag bara prisar också för legedom som flyter ut från ditt ord i Jesu Kristi namn. Och allt folket sa, amen. Ja. Tänk på det, vi har liksom inte tid till att krangle och diskutera. Det syns det är fantastiskt, Pernille. Jesus, han kommer snart igen. Vi må bruka tiden och riktigt. Jesus må hjälpa oss till att göra det. All of creation, all of the earth, makes straight the highway, a path for the Lord. Jesus is coming soon. Call every sinner, wake up the saint, let it
every nation shout out your faith. Jesus is coming soon. Like a bride waiting for a groom, we'll be a church ready for you. Every heart longing for a king, we sing, even so. Snart igjen, Herre. Bare takker deg, Herre, for du hjelper oss å bruke tida vår riktig, Herre. Takker deg, Jesus, for du hjelper oss å leve i tilgivelse med hverandre, Herre. Og bare stå på ditt ord, Herre, og velge å tilgi uansett, Jesus. Å, jeg takker deg for det, Jesus. Heaven and earth open.
Vasket Norge, Herre. Halleluja, som bare er bygd på ditt ord, Herre. Halleluja for Bibelen vår, Herre. Takk for ordet, Herre. Halleluja. Åh, det er bare det viktigste vi har, Far. Og det er det største vi har, og det er det vi vil bygge med, Herre. Halleluja. Ibarabasaprandoloshidiniana. Åh, vi takker og priser deg, Herre. Vi elsker deg, Jesus. Og vi takker deg for det du har for oss i denne kveld. Takk for det du allerede har vært her og minnt oss om, Herre. Takk at du er på dette sted, Herre. Takk at du besøker de som sitter hjemme og ser på TV i denne kveld, Herre. Åh, vi ber ikke om et TV-program skal bli et salig, men vi ber om at det blir et møte med deg, Herre. I hele nasjonen vår, i Sverige, i Danmark, Herre. Halleluja, ute på Færøyene. Velsign de tusener av hjem, Herre. Takk, Herre, at ditt ord går ut i dag, Herre. Og takk, Herre, for den åpenbaring som du, Helligånd, kan gi. Vi ber om at din åpenbaring kommer over oss, Herre. Og vi ber om visdom, åpenbaringssång i ditt folk, Herre. For vi tror dine planer, de skal fullendes igjennom din menighet, igjennom dine barn, igjennom ditt folk. Og vi priser og lover deg, Herre. Takk for den seieren som du vant på korset. Vi proklamerer den over dette, denne stunden vi skal ha sammen. Takk, Herre, at enhver djevel, enhver demon og enhver åndsmakt må være stille i Jesu Kristi navn. Og vi bare løser ut tro og salvelse og herlighet ifra himmelen, Herre. Takk at du kommer inn i ditt tusen hjem og bare møter dem som sitter der i Jesu Kristi navn. Halleluja! Og alle er helt enige i det. Amen. Vi skal dele Guds ord. Halleluja, Guds ord er bare er det noen som er glad for at vi har Bibelen vår? Ja, kjære Gud, hva skulle vi gjort uten? Vi hadde blitt kasteballer i omstendighetene og offer for djevelens lumske knep. Men vi har Guds ord som viser oss vei og hjelper oss under. Ja, det er så mangfold, mye med Guds ord. I kveld skal jeg ta opp noe spennende. Og det handler rett og slett om at vår kamp, den kampen som du får med en gang du blir frelst, så kommer du i kampposisjon. Kanskje ikke du liker kamp, men da kan du bare det har du uansett. Den dagen du ble født, så kommer du inn i en verden. Og i denne verden er det en motstander som heter djevelen. Og når du blir født på ny, da blir du ikke særlig høy i rang hos djevelen. Altså, du vet, djevelen, han har bare 1/3 av englene. Du vet, han tok bare med seg 1/3 av englene. Så det betyr at for hver, demon som finnes, så finnes det 2 engler. Er ikke bra? Halleluja. Så når det er 1 djevel som er ute for å lage bråk, så har vi 2 engler som jobber for å hindre djevelen. Så jeg er ikke nervøs for demoner, og noen synes litt, det er så mye demoner. Ja, men det er enda flere engler, tenker jeg, og så bare fryder jeg meg i Jesus. Halleluja. Så kan du tenke det er vanskelig for djevelen å jobbe under sånne arbeidsvilkår, liksom at når han skal utgjøre galskap, så er det 2 engler som er på den hele tiden. Men han kan klare det å komme til
bilder likevel, så hvis jeg fikk litt til der, sånn, så det fint. Så han kommer til, men i utgangspunktet så har vi hjelp fra himmelen. Og jeg tror at når du blir født på ny, da blir du... Da kommer djevelen til å prioritere noen av de, hva skal vi si, undersåttene sine mot først og fremst de som er kristne. Verden er ikke så farlig, for de har han allikevel, liksom, på en måte. Men når du blir frelst, så vil han gjøre hva som helst for å ødelegge for deg. Djevelen vil deg ingenting godt. Han er bare ute etter, som Bibelen sier, myrde, stjele og ødelegge for deg. Men Gud, han ønsker at du skal ha det bra. Gud er en god Gud, og han ønsker å velsigne deg, og han har velsignet deg i Kristus Jesus. Sånn at, og han har til og med beseiret djevelen på korset, og det er jo nydelig bare det. Så det finnes en seier over djevelen i Kristus Jesus. Det, og det han gjorde på korset, som vi kan få lov å gjøre nytte av og dra av og leve i og tro på og oppleve seierskraften i blant oss. Men jeg synes det i grunnen er ganske deilig å være frelst når det er på det viset der. Jeg vet ikke om du er helt enig. Amen. Ja, halleluja. Men det står, selv om du blir frelst og født på ny, så står det jo i Efeserbrevet kapittel 6. Så står det et ord som jeg leser her og nå. Det står, bli sterke, fra vers 10, kapittel 6 og vers 10. Bli sterke i Herren, i hans veldige kraft, og ta Guds fulle rustning på, så dere kan stå dere mot djevelens listige knep. Og så kommer det, for vår kamp er ikke mot kjøtt og blod, men mot makter og åndskrefter, mot verdens herskere i dette mørket, og mot ondskapens åndelige herskarer i himmelrommet. Og så kommer det en oppmuntring til å ta derfor på Guds fulle rustning, så dere kan gjøre motstand på den onde dag, og bli stående etter å ha overvunnet alt. Halleluja, så Gud, han vil at vi skal bli stående etter å ha overvunnet djevelen. Er ikke det fint? Og det er fullt mulig, for ellers så hadde det stått at ikke det var mulig. Og han hadde jo ikke bedt deg, han ber deg ikke ta på Guds fulle rustning for moros skyld og til pynt. Men det er for at du skal kunne stå imot på den onde dag. For onde dager kommer, er det noen som har oppdaget det? Ja, det er dessverre sånn at vi er i en verden, og i denne verden er djevelen i full virksomhet. Men Bibelen vil at vi skal forstå hvordan denne kampen utspiller seg, og hvordan rett og slett fienden driver og arbeider, sånn at vi kan stå han imot, og så bli stående etter å ha overvunnet alt. Og så kommer det en beskrivelse av denne Guds fulle rustning i Efeserbrevet. Men jeg har lyst å legge litt vekt på, fordi at... Når du snakker om djevelen i vestlige land, så klør vi oss litt i huet og sier, ja, men bor ikke djevelen i Afrika og i sånne land? Vi tror nesten ikke på djevelen her, vet du. Og hvis du begynner å snakke om djevelen, så sier folk, nei, ikke snakk om han da, det blir så ubehagelig. Så liksom, vi har jo kamp imot djevelen, men vi skal liksom ikke snakke om den. Og kan du tenke deg en krigssituasjon hvor alvorlig, du har jo tapt kampen, vet du. Hvis du ikke vil sette deg litt inn i hvordan fienden arbeider og forstår deg på hans planer. Det er jo etterretningsvesenet i denne verden som jobber på spreng for å prøve å vite mest mulig om fienden, hvordan de tenker og hvordan planer de har og sånn. Sånn at de kan ta mottrekk og ikke liksom bli overvunnet av fienden. Og djevelen er menneskehetens fiende nummer en. Og vi er bare nødt til å forstå hvordan han jobber for å kunne stå han imot, for å kunne forstå seg på hans lumske knep og hans arbeidsstrategi. Men i en eller annen forundring så er det så lite vi snakker om det. Jeg vet ikke om det er liksom ikke veldig mange, noen sier nei, vi vil ikke snakke om djevelen, vi vil bare snakke om Jesus. Og det er jo veldig bra å snakke om Jesus, men vi må jo snakke om djevelen også, for ellers så skjønner du jo ikke hva som foregår når du får plutselig går i fella, eller at du blir overrumplet, ikke sant, og du går ut, så blir du lett bytte for djevelen. Og det skal vi vel ikke være, skal vi det da?
Nei, vi skal ikke være noe lett bytte for djevelen. Det er djevelen som skal flykte fra oss i Jesu navn. Halleluja. Men vi må stå djevelen imot, og da må vi jo vite hva vi skal stå imot og hvordan han jobber, og da blir det veldig enkelt alt sammen. Og Bibelen er oppskriften. Amen. Jeg håper det var en introduksjon til å, i forhold til det tema som nå vi kommer til å berøre. Og det kan hende, jeg ønsker å avsløre djevelen. For når han blir avslørt, vet du, så blir han avslørt. Og da blir det litt vanskelig, for djevelen opererer i mørket. Og djevelen, han regjerer i, han får innpass i menneskers liv på grunn av uvitenhet i mennesker om hvordan han jobber. Fordi de tror mange ganger at ikke det er djevelen. Og i dag så har jeg lyst til å peke på hvordan djevelen opererer. For at du skal kunne komme inn i et liv med Gud, hvor du opplever seier, og du blir en overvinner, og du kjenner at du kan hamle opp med djevelske krefter som vil prøve å stoppe deg i ditt liv, i ditt kristenliv og i din tjeneste for Gud. Han er bare kommet for å ødelegge for deg, så det er like godt å finne ut hvordan han har tenkt å ødelegge for deg først som sist. Og når du og jeg finner ut av det, da kan vi begynne å blokkere han, skjønner du? Halleluja! For når du vet hvordan han jobber, så kan du sette foten ned. Men hvis ikke du skjønner hvordan han jobber, så er døra åpen. Derfor er det så viktig, og derfor har Bibelen instruert oss at vår kamp, han begynner med det. Ta på dere Guds fulle rustning, så dere kan stå mot djevelens listige knep. For vår kamp er ikke mot kjøtt og blod. Altså, den ligger ikke på det menneskelige planet. Vi har ikke et kamp imot mennesker. Men vi har ikke kamp mot kjøtt og blod. Men det er faktisk djevelen som påvirker kjøtt og blod for å gjøre sitt verk igjennom mennesker. Og da er det han sier at vi har ikke kamp mot mennesker. Vi har ikke kamp mot hverandre. Det er ikke mennesker som er vår fiende. Vi har ikke, men for det er veldig lett å tro det mange ganger. Når du opplever djevelsk motstand, så kommer det gjerne ifra mennesker. Kjære Gud, altså, djevelen er ekspert på å bruke kjøtt og blod. Og han ønsker å påvirke mennesker til å gå sitt ærend, sånn at vi skal gjøre hans ærend. Og derfor så oppmuntrer Bibelen oss at for vår kamp er ikke mot kjøtt og blod, men det er mot makter og åndskrefter. Det er åndelige krefter, først og fremst. Og djevelen er ikke kjøtt og blod. Han har faktisk ikke en fysisk kropp. Og det er egentlig veldig bra. Han har ikke kjøtt og blod, djevelen. En dag kommer han til Krist, og da vil han framstå i en inkarnasjon som antikrist. Men djevelen er først nå, og i vår dag så står det at det er åndskrefter, står det. Og mot makter og åndskrefter, og mot verdens herskere i dette mørket. Og så kommer definisjonen, og ondskapens ånde her i himmelrommet. Og det forteller oss at djevelen arbeider i himmelrommet. Og det er åndelige krefter i himmelrommet. Det er djevelens makter og myndigheter. Og dette vet djevelen om. Og du skjønner, for at djevelen skal få, hva skal vi si, virkerom i denne fysiske verden. For det vi må forstå er at Gud skapte den fysiske verden, og så skapte han fysiske mennesker full av den hellige ånd til å råde i denne verden. Så denne verden er skapt for mennesker, og ikke djevelen. Kan vi si et amen? I skapelsen så skapte Gud himmelen og jorden, eller han skapte jorden, og så satte han mennesket til å råde over skaperverket.
Det fysiske skapeverket var mennesker, for Gud skapte kropper. Han tok mennesket av jordens moll og jord, og så formet han mennesket av den fysiske jorden. Men så var vi ikke bare noen fysiske klumper, men han blåste sin ånd inn i oss. Halleluja! Og så ble mennesket en levende sjel med en ånd og hadde samfunn med Gud, og vi hadde en fysisk kropp. Og det er sånn at djevelen, der leser vi at vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot åndelige maktfaktorer, mot åndsvesener i himmelrommet som er like virkelig som fysiske vesener. Djevelen og åndsmaktene finnes og er like virkelige som elgen som du jakter på i disse dager. En elg er en fysisk skapning, du skyter den og spiser den. Men du kan ikke skyte og spise djevelen. Det er et åndsvesen. Du kan liksom ikke, nå har liksom djeveljakta begynt på den måten. Men den begynte for lenge siden, og Jesus tok han så det holdt, og vi kommer dit. Halleluja! Men dette her er bare ufattelig viktig. For vi må nummer én forstå, hvem er vår fiende? Hvem er han? Jo, det er ikke kjøtt og blod. Det handler ikke om fysiske ting først og fremst, men det er åndsvesener, det er åndelige krefter. Og det er sånn at djevelen, han har ingen kropp, derfor trenger han din. Ups. For ellers er han blokkert til åndeverdenen. Hvis du ikke hadde hatt en kropp, hvordan i all verden skulle du klart å drepe noen? Djevelen trenger kropper. Han trenger fysisk, han trenger kjøtt og blod for å komme til i den fysiske verden. Men han har en åndelig påvirkningskraft i ånden og kan påvirke oss gjennom åndsmakter og atmosfære. Men han er desperat etter en kropp, for han er tyven og han er løgnerens far. Men hvordan kan djevelen ljuge hvis ikke han har en tunge? Han trenger din. Hvordan skal djevelen kunne drepe noen? Han trenger en kropp. Han trenger kroppen din. Og han arbeider nettopp mot kjøtt og blod for å påvirke kjøtt og blod, så han kan manifestere sin ondskap på jorden inn i Guds skapeverk, i fysiske skapeverk. For han er åndskrefter, og det er ondskapens åndelige hærskarer. Det er åndsvesener. Derfor er djevelen på jakt etter kropper, og derfor søker han mennesker som han kan rett og slett demonbesette. Og det er en veldig alvorlig form for djevelskap. Det er når et menneske blir inntatt av en demon. Det er vel den sterkeste form for åndspåvirkning du har, for det er forskjellige grader av det. Djevelen, han leter etter kropper som han kan demonbesette. Derfor er det farlig å gå inn i den åndelige dimensjonen uten Jesu blod. Jeg kaller all bevegelse inn i den åndelige verden uten å være dekket i Jesu blod er okkultisme. Okkultisme er å bevege seg i åndeverdenen uten troen på Jesu blod. Du har ikke sjans. Du har ikke sjans. Da utsetter du deg for å kunne bli rett og slett ytterste form for demonisk påvirkning. At det kan komme en ond ånd inn i deg. Og onde ånder leser vi om i Bibelen. Når Jesus kom gående, så var det en som holdt til der ved gravene. Og han var fullstendig inntatt av en ond ånd. Og en ond ånd, det er en fallen engel, en demon i hele sitt vesen, som er en åndsskapning, som har fått en kropp. Og han kan uttrykke seg gjennom denne kroppen. Og han tar kontroll over kroppen. Og han begynner å snakke gjennom denne kroppen. Derfor når Jesus møtte demonbesatte, så begynte de å rope: «Hva har vi med deg å gjøre?»
Och de snackar i fler tal, för det var fler inne i där. Det går an att ha många demoner i sig. Och de snackar det självständigt tänkande individer som har övertagit kroppen till människor för att göra djävulskap. För att ödelägga det personen och undertrycka det, men också för att kunna utöva sin ödeläggande ondskap genom människor. Och Jesus, han kom till dessa gravplatserna och han drev onden ut med ett ord. Halleluja. Och denne mannen blev plötsligt livets sans och samling. Och han hade ju levt där i graven och skrämt folk. Och de hade prövat att binda han i länkar, men det var en övernaturlig kraft. Och detta är egentligen en väldigt extrem form för demonbesättelse. Det är inte den normala. Det virker som, ifølge Bibeln, att det är inte som om djävulen, selv om inte du är täckt i Jesu blod, så virker det inte som djävulen bara kan överta ett människa sån helt utan vidare. Jag tror på många måter du må läffle med det, öppna dig för att invitera djävulska krafter in i ditt liv för att uppleva en sån form för demonbesättelse. Men jag har hört om många, de hör stämmer, de börjar att snacka utifrån stämmene, och det är sådana som havnar på psykiatriska avdelningar, och de är ofta mordare, de dreper, och de inte bara dreper, men de dreper på bestialiska måter, och det är tyven, det är djävulen som är kommit för att stjäla, myrda och ödelägga. Det är ju inte alla som håller på sånt, men djävulen är intresserad i att komma in och få tag i kött och blod så han kan manifestera sig i den fysiska världen. Men det är en annan sida. Men ofta när vi snackar om demoner så tänker vi på en sån som det extrema här. Och så tänker vi, ja, då finns det inte demoner, för att vi har det ju inte sån. De är ju tagit hand om av medicinsk personell i våra land, och i andra land så går de för lut och kallt vatten och är sinnssyka och gale och blir kanske drept eller steinet när de har gjort något galt och så vidare. Men de egentligen är det ondskrefter som har intagit dem. Men det står att vår kamp är inte mot kött och blod, men mot makter, mot ondskrefter, världens härskare i detta mörke och ondskapens andliga här i det himmelska. Och du skjønner att djävulen har en mycket mer utbrett måte att jobba på än akkurat den begränsade utgaven jag nettopp har nämnt. Det djävulen vill är att påverka människor. Inte bara demonbesätta, men andlig påverkningskraft. Djävulens mål är att påverka människor på forskjellige måter. Och det har jag lyst att snakka om, för det är mycket mer utbrett. Och där må vi vara vakna varje dag. Och det är rätt och slett, du kan kalla det demonpåvirkning. Och djävulens önske för att komma till i ett människa, det är att påverka våra tankar. Djävulens ondskrefter vill pröva att påverka dina tankar. Det hörs kanske lite skummelt ut, men det är inte farligt, för vi kommer till Guds fulla rustning och där ibland frälsens hjälm, så det finns hopp. Slapp av. Men det är bara viktigt att skönja var kampen står och var striden står. Och varför vill djävulen påverka våra tankar? Jo, och grunden för det är i andra Korinthierbrev kapitel 2 och vers 11. Kapitel 11 och vers 3. Andra Korinthierbrev kapitel 11 och vers 3, så står det att Paulus säger: jag frykter för dere, mina søsken, att slik som slangen förförte Eva med sin list, så vill också tankene deres bli fordervet och drevet bort ifrån den enfoldige troskapen mot Kristus. Och här ser vi att Paulus har skönt att djävulen önskar att påverka tankene till människor. Och Paulus kallar det att på samma måte som slangen förförte Eva med sin list, så ska också tankene deres bli fördervet. Och det är en måte slangen jobbar på. Det är att fördärva tankene dina. Och då är det andliga krafter som önskar att fördärva dina tankar. Varför det? Jo, det står i Bibeln: som en man tänker, slik är han. Och lägg märke till det. Allt vi gör, det gör vi utifrån att vi tänker. Jag tänkte du skulle på möte idag, därför är du här. Alltså vårt handlingsmönster, det är något som följer ditt tankemönster.
Och detta vet djävulen om, att hvis han kan påverka ditt tankemönster, så vill han också påverka ditt handlingsmönster. Det är den mest normala måten djävulen jobbar på. Och då blev det plötsligt inte Afrika och massa asyl och djävlar som är inspärrade där. Men då är djävulen mycket mer, vad ska vi säga, si, ett utbrett problem än det vi är klar över. Han önskar att fördärva ditt sinn. Han önskar att påverka sinnet ditt med sina tankar, destruktiva tankar, ödeläggande tankar. Han önskar att komma till, och vi ska se hur han gör det. Och det är väldigt intressant det här. Varför gör vi det här? Jo, för vi ska blockera för djävulen. Halleluja. Vi ska inte ge djävulen rum. Halleluja. Vi ska stå djävulen emot fast i troen. För han är besegrad på korset i förhåll till sygdom och förbannelse och död. Men han arbetar på spräng för att driva dina tankar bort ifrån det segersverket Jesus vant på korset. För djävulen är besegrad, men han vill påverka tankarna dina så att du inte ska se vilket nederlag djävulen gick på i Golgata. Därför måste vi snacka om det här. För hvis inte du liksom ser vad Jesus gjorde och vilken fantastisk seger Golgata är, ja, då är ditt sinn, vad ska vi säga, begränsat. Då är du förblindet. Då går du glipp av stora välsignelser. Kan vi säga ett amen? Amen. Var det lite intressant ikväll? Det blir en sån bibelskola på direkten, och jag är så glad för att du sitter hemma i stua och biter neglar. Gör kanske inte det, men halleluja. Och vet du, detta med att djävulen vill påverka ditt tankemönster för att komma in i ditt handlingsmönster, det är för att han har inte någon kropp. Han har ju inte någon kropp. Och då har han ju inte någon tunga heller. Så han tränger att komma till in i en fysisk kropp, och han jakter på en öppning för att komma till. Och det är vår kamp när vi har blivit frälst. Så vill djävulen också fortsätta bombardera sinnet vårt. Och inte bara sinnet vårt, men också hjärtat vårt. Icke minst, och det är där öppningen är. För ditt hjärte, det är din ånd. Okej? Och hvis du tar ett litet bibelstudium, så vill du väldigt fort läsa. För exempel, la oss läsa i Markus evangelium kapitel 7. Och så ifrån vers 21 så är det Jesus som är i samtal med fariseer, och han är ju ute på missionsmarken där, och så kommer de i diskussion om vad som gör människa urent. Och vi känner ju detta, att han la till att det som går ut från människa, det är det som gör människa urent. Ikke det som kommer in i ett människa, det du spiser. För de var så upptatt av Moseloven, och de skulle spise sånt, och de måtte inte spise det. Och de hade ju långa svära listor på vad de kunde spise och inte spise. Och så kommer bara Jesus skär igenom och så säger, det är inte det dere spiser och som kommer in i ett människa som gör dere urena. Men det är det som kommer ut av dig som gör dig urens hjärn. Så då börjar vi att se, alltså då är en kilde ett eller annat sted som gör att vi är urena. Och vad är det? Jo, så står det i vers 21. För innanifrån, och hör på det här, från människa hjärta kommer det onda tankar. Jag vet inte om du har tänkt på det. Ja, men har du tankar i hjärta? Absolut. Ja, men är inte jag frälst då? Jo. Sikkert du har en hel demon inne i hjärtat ditt. Nu snackar vi inte om demonbesättelse, men vi snackar om demonpåvirkelse. Alla kristna kan bli utsatt för demonpåvirkelse. Självklart. Detta var väldigt stille nu. Du är inte sån att när du blir frälst och född på ny, så går du omkring en sån bob som liksom inte djävulen kan röra, och du är fullständigt upåvirket av djävulen och ingenting. Nej, du är framdeles i en kampsituation mot djävulen, även om du blir frälst och född på ny och får den helige ande. Och djävulen arbetar, och Gud advarar oss och säger, stå emot djävulen. Inte sant?
Så det betyr at han prøver seg på deg også, for det er ikke noen som står at nei, nå er du frelst, og nå har du ikke noe problem med djevelen. Djevelen er ferdig for alltid, amen. Pung. Ja, da hadde du vært i himmelen da, vet du nå. Men vi er her nede sammen med djevelen. Vi bor her i den samme atmosfæren hvor djevelen holder til i himmelrommet. Og djevelen, han går omkring og søker om det er noen han kan oppsluke. Og hvordan kan han oppsluke deg da? Han har jo ikke noen kropp å sluke deg ned. Nei, han ønsker, håper å si, å syke deg ned. Han ønsker å påvirke deg, sånn at du gjør den jobben selv. Wow. Han er bare kommet for å ødelegge for deg. Men djevelen har ikke noen kropp, og det ser vi også når det står her. For innenfra, fra menneskehjertet, kommer de onde tankene. Og så kommer det en lang liste. Hvor? Hvor kommer de fra hjertet? Jeg trodde det bare var kjøttet. Ja, det manifesterer seg kjøttet, ja. Men det kommer fra hjertet. Det begynner et sted. Det er ikke bare sånn at kjøttet ditt plutselig løp bort og kjøpt deg hore, liksom. Men det begynner et sted. Eller liksom, og så hoppet du på et eller annet kvinnemenneske, eller et kvinnemenneske hoppet på en mann. Hvor er ikke noe som bare kjøttet bare... Der forsvant visst noe kjøtt der. Som helt uviljeløst, bare sånn... Sånn. Nei, hvor, det begynner i hjertet. Det er noe som får komme til i ditt hjerte. Og det er djevelske fristelser som djevelen kommer med, for han vet hva Gud har skapt. Han, mann og kvinne, det er jo noe vakkert som Gud har skapt. Men så vet han også at det finnes rammer rundt det. Det er noe som heter trofasthet, og det er noe som heter svik og bedrag. Derfor vil han bruke det gode Gud har skapt til svik og bedrag for å ødelegge for både familien din og andre. Sånn at djevelen vil bare ødelegge det Gud har laget. Og derfor så arbeider han gjennom fristelser for at vi skal gå i kjøttet. Og så er det hor, og det er tyveri. Så sier jeg, ja, men jeg er født på ny, så jeg kan ikke stjele. La meg bare ta et litt mildt eksempel. Hvis du hadde gått en tur i skogen nå, og så fant du en bag med 1 million kroner. Bare sånn, lå der. Og liksom, ja, jeg tror nok de fleste ville ha levert det inn. Men det kan hende at du hadde plutselig kjent litt. Hallo, er det ingen som eier den der baggen der? Hallo? Så er det helt stille, liksom. Og så åpner den og ser, og så er det bare masse tusenlapper. Det er ikke sikkert. Kan hende at det var en raner, da, som hadde vært og rana det, som hadde slengt den fra seg, ikke sant? Så du ville jo aldri ha rana. Men la oss si at du fant en sånn bag som kanskje hadde ligget der, da. Og sånn. Og så kanskje du hadde begynt å tenke, åh! Det var nok en mening med det. Jeg har jo bedt til Gud og alle regningene mine. Jeg tror det er bønnesvar. Jeg fant en hel bag med penger. Jeg vet ikke om du hadde begynt å tenke. Fristelsen hadde i hvert fall vært der uansett. Hvis du fant den lå der og ingen savnet den. Og du tenkte, ja, jeg får vel i hvert fall ta den med hjem da. Så hvis noen skriver i avisen og kanskje savner den og sånn, så skal jeg levere den inn til politimenn. Men vi kan jo se først, og går det kanskje et halvt år, og ingen har savnet den, ingen spør etter den og sånn. Og du tenker det at, ja, ja, og så begynner du å bruke den. Altså, det går an å bli fristet selv om du er frelst. Har du, skjønner du hva jeg sier? Det var kanskje et teit eksempel, men jeg tok nå i hvert fall et eksempel. Så kan jo du kjenne litt etter selv hvor du står hen i forhold til det. Men for å dra det litt mer på et mer normalt ting da, så står det om, ikke normalt, for det står mord, er det neste. Du vet, mord, vet du, det starter i hjertet. Det kan være et affektdrap og, i forsvaret og sånn, men mordplan, det er folk som planlegger mord. Og da er det ikke bare sånn at, jeg tror jeg har lyst til å drepe litt i dag. Det er åndskrefter som begynner å påvirke deg. Du har kanskje hatt noen opplevelser, og det begynner hevntanker, og det begynner å ulme, og det står at i hjertet, for fra hjertet kommer onde tanker, og de onde tankene kommer fra hjertet, som hor, tyveri, mord, og så kommer det ekteskapsbrudd. Ups, sorry alle sammen, men det står bare, unnskyld at jeg leser Bibelen, men det står faktisk at ekteskapsbrudd kommer fra hjertets onde tanker. Nå vet jeg at ting kan ryke, det er et veldig betent tema, så jeg skal være forsiktig. For noen har blitt sviktet, og andre svikter og sånn. Men ofte årsaken til et
äktenskapsbrud. Det är att tanken börjar i ditt hjärta. Och så får det ligga där. Och så får det ulme. Och så börjar du söka råd hos likesinnade som uppmuntrar dig. Och ja, han är helt säkert förfärlig att leva med. Och jag har aldrig haft det så gott som detta jag skilte mig. Åh gud, nu kan jag äntligen liksom. Men Bibeln säger att äktenskapsbrud det begynte ett sted. Det var inte så att plötsligt så bara oj, nej men vi är ju skilt ju. Vad skedde det? Det begynner ett sted. Och vet du vad? Sorry, men det är djävulen som är ute efter att ödelägga äktenskap. Och vi ödelägger så många som möjligt och därför begynner han i hjärtat. Men att du ska börja att tänka negativt om varandra, börja att misslika varandra, börja att se på dåliga egenskaper, börja att irritera oss på varandra och så vidare och så vidare. Och till slut så klarar du att kontrollera allt detta och det bygger upp en avsky till din partner och till slut så säger du bara ha det bra. Och allt sammen i bonden och i grunden så står det i hvert fall i min bibel att detta äktenskapsbruddet, det var det djävulen, onda tanker ifrån hjärtat som egentligen är orsaken. Så då har du inte kamp mot kött och blod. Och det är lust att se i den tid vi lever i nu som det är så mycket äktenskapsbrud ibland de kristna. I hvert fall hos de kristna så borde vi skönne vem som är på gång när det gäller skilsmisse och äktenskapsbrud. Vi måste skönne vad som föregår. Amen. Jag vet att det blir inte så väldigt populär nu på internet när jag säger så, men det är inte min jobb heller. Jag vill läsa Bibeln. Jag säger inte att det blev för vanskligt för dig. Jag säger inte att det, inte du klart att fixa upp i det. Men jag säger skilden är i följe Bibeln för innanifrån. Från människans hjärta kommer de onda tankarna. Och så kommer det ett bland annat då att det kan föra till äktenskapsbrud, men det är också grådighet. Kommer grådighet? Vi tänker oss ta de där gått till stycken för att jag prövar inte att slå på någon som ligger nere eller någonting. Vi har medfølelse med de där gått till stycken för, men nettopp därför har vi ett möte som ikväll så att du kan ta på dig Guds fulla rustning och så kan du bli stående på de onda dagarna i äktenskapet ditt också som du stod och lovade för Gud att du också skulle ta vara med och pröva att lösa upp i det. Så halleluja, kände åndskampen lang. Nej, kände bara djävulen likte inte det grejna här. Men det gjorde inte köttet heller, men Gud liker det. Och det är sannolikt på tiden vi börjar att lika det vi också. Amen. Grådighet, vet du. Går an att vara grådig selv om du är frälst. Jag känner många grådiga kristna här. Se egenrådiga, grådiga människor. De finns i alla läger. Det är inte sant att du blir född på ny och pang och fyllt med hela. Och så finns det, djävulen är borta liksom. Det finns inte några djävlar. Ja, men det står från hjärtat kommer onda tankar, grådighet. Begynner att grabba till sig. Begynner att bygga upp om sig själv. Begynner liksom att spekulera på liksom och bara kave till sig. Det står också ondskap kommer ifrån hjärtets tankar. Och så står det svik. Svik människor som bara sviktar dig utan en grund. Det är djävulen. Svik, det kommer du till att uppleva på många olika områden. Kanske människor som stod där när, människor som du stolte på var dina vänner. De bara snur dig ryggen och sviktar dig. Det kommer du till att uppleva. Men var kommer det ifrån då? Det sviket där. För det begynte något i det människans hjärta. Kanske det var grådighet, kanske det var usel vinning, eller kanske det var havesyk, eller kanske det var selvisk självhävdelse. Jag vill också. Det var något där i människans hjärta som begynte att föda. Och hvis det får lov att ligga där i hjärtat, så kommer det från hjärtat och så upp i tankarna. Och så börjar tankarna att handla, och så blir sviket en realitet. Sån jobbar djävulen. Så du trenger ikke være demonbesatt av den grunn. Du er bare demonpåvirket. Og det finnes det motmiddel mot. Er det ikke fint? Det finnes en løsning på djevelen. Gi ikke djevelen rom. Og vi kommer til det også. Men jeg skal fremdeles bare bevise for det her. Hovmod for eksempel står det her. Ikke sant? Svik, hovmod. Jeg skal si deg det at veldig ofte det er, for nyfrelste er det et stort problem. Nyfrelste som kanskje blir opplever Guds kraft. Og så har de opplevd en
å bli løst kanskje fra rus eller fra noe annet. Og så blir de jo oppriktig glad for det, vet du. For det jo herlig. Og så blir de løst, og halleluja, liksom, og sånn. Og så blir de glad og begeistret. Det skal de være. Og så slipper vi de til, og de begynner å vitne. Og så plutselig så er det veldig lett for nyomvendte å bli oppblåste. De tror at de er de eneste som har skjønt det. Og så kommer de inn i en menighet, vet du, og ser at ikke de er glad. Så jeg har vært der selv, så det holdt. Du vil ikke tro hvor mange surpumper jeg har skjelt ut i min første tid som kristen. Jeg er helt flau av det. Jeg ble jo nesten sint på folk fordi ikke de var glad. Jeg kom og, er det rart at jeg er glad? Jeg var jo mer oppe i lufta enn ned, vet du, og det var jo herlig. Så satt de der og korsa seg nesten, vet du. Og så ble jeg irritert for at ikke de var glad. Så forsvant jo min glede også. Så det var jo liksom, djevelen er en luring, skjønner du? For jeg tenkte at jeg har jo skjønt det, liksom. Og jeg har det. Jeg har jo gleden, og der er de sure, og de har vært frelst i 40 år og sitter der og er sure. De var ikke sure i det hele tatt. De satt bare der og var bekymret for at du var blitt oppblåst. Upps. Kanskje jeg hadde en grunn til å se litt bekymret ut. I oppriktig bekymring. Vel, det kan ha vært andre ting også, for ingen har fredningsrett, for Satan kan fylle hvem som helst sitt hjerte. Kanskje de rett og slett bare var misunnelige også. Noen i salen satt der kanskje var misunnelige. Og tror du er for noe nyfrelst? Kom her og belære meg. Så har du det hovmodet der og stoltheten der. Og den nyfrelste er så glad at den begynner å skjelle ut folk for ikke de skjønner noen ting. Og så er det han som ikke helt har skjønt. Så alt dette her, hvor kommer det fra? Er det bare kjøttet? Ja, det manifesterer seg i kjøttet, men vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot makten og myndigheten og ondskapens åndelige herskare som driver og påvirker oss til å gå i kjøttet. Det er det som driver på, og presser på hele tiden. Og der er det at det står at misunnelige øyne også kommer. Det er noe vi kristne virkelig må passe oss for, så er det misunnelse. Å, det lyktes for han. Ja, det har ikke lyktes for meg. Og så begynner vi kanskje å snakke utifra en misunnelse. Og tale utifra en misunnelse. Da har tunga blitt, da har djevelen fått en tunge. Og så er det utskeielser, står det. Det står jo så mye. Du kan jo lese om dette mennesket i Markus 7 selv. Og det står spott, hovmod, vettløshet. Og så står det i vers 23. Alt dette kommer innenfra og gjør mennesket urent. Så vi ser at kilden til spott, misunnelse, hovmod, det er ting som ikke du er spart ifra selv om du er født på ny og har fått den hellige ånd. Alle kristne kan bli misunnelige. Alle kristne kan begå tyveri i større eller mindre grad. Alle kristne kan bedrive hor i større eller mindre grad. Ja, Bibelen går så langt og sier at om du har sett på en kvinne for å begjære henne, så har du allerede drevet hormenn i ditt hjerte, står det. Det er ganske høy list, så jeg tror at noen og hver av oss skal være litt forsiktig med å dømme de som kanskje skikkelig har plumpa ut i det. For Jesus legger lista veldig, veldig, håper å si høyt eller lavt, på akkurat det der. Men det ordet, når han sier, har allerede, når det står, ser på en kvinne med begjær, så betyr det ordet pønske på. For at det er ikke bare det at du synes at en var vakker eller noe sånt, men det er noe dypere enn det. Du begynner å beundre og begjære vakkerheten som ikke er din, som ikke er ditt område. Og da er det en begynnelse på hor, da er det en spiret som Bibelen kaller hor, for da er djevelen på gang, og det er åndsmakter som kommer med fristelser og bruker det som Gud har skapt for å nå inn i ditt hjerte, for å ødelegge og pervertere og bare få deg ut i fordømmelse og synd som ikke Gud har behag i, så han til slutt kan sitte og si, haha, du kan ikke kalle deg kristens igjen til slutt. Men misunnelse, spott, hovmod, vettløshet. Alt dette kommer innenfra og gjør mennesket urent. Og hvis jeg skal bare få lov å si det i litt sånn full fart, så ser du at dette blir faktisk også gjentatt i Matteus 15 og vers 18. Der er akkurat samme historien som forteller om Jesus. Men det står også
Jesus han sier I Lukas 24:38 så sier han varför är det förvirret kommer han och varför uppstår det tvilande tankar I deras hjärta tvilande tankar I ditt hjärta det är ett produkt av djävulen djävulen kan komma med vantro och tvil och det är en kilde också som gör ett upprör mot Gud och vi kunde egentligen haft en lång runde på något av det också men jag går bara förbi det jag bara bekräftar för dig hur detta kommer tvilande tankar I ditt hjärta. Och så vet vi att Jesus han sa också varför tänker dere slik I deres hjärta sa han till fariséerna en gång har du känner du igen den setningen? De stod där och de så bara tog han det han tog det I anden varför tänker dere slik I deres hjärta? Och så gick han I rätte med det för han kände han märket I sin ånd att de tänkte vad de tänkte för Jesus var andlig och han kände ondsmakten var på färre. Och det är akkurat det samma med Judas I han där Sakariot eller ja Iskariot när han var där I Johannes evangelium kapitel 13 vers 2 så står det om Jesus då måltiden var över hade djävulen allerede lagt in I hjärtat till Judas Iskariot att han skulle förråda Jesus. Och här ser du att djävulen hade lagt det in I hjärtat så han skulle göra handling för djävulen trängte Judas för att få Jesus till korset. Ser du hvordan djevelen hele tiden trenger mennesker, og han ønsker å ødelegge, myrde, stjele og forurense Guds skapeverk. Og han gjør det gjennom åndsmakter, åndelige åndsmakter, som vil påvirke ditt hjerte. For når du får påvirkning fra onde ånder I ditt hjerte, så kan misunnelse komme opp I ditt hjerte. Og det en åndsmakt som vil ha deg misunnelig. Og så ut ifra den misunnelsen så begynner du å sprette padder ut av munnen din. Du taler ut ifra en misunnelse. Da har tunga fått en djevelsk, eller da har djevelen fått tunga di. Ja, men dette bibelske, jeg synes dette. Vet du hva? Jakob 3, 6. Også tungen en ild, og selv settes den I brand ifra helvete, står det. Og det kan skje med kristne også. Det kan skje sikkert. Men tunga di, akkurat som når dette som går ut av munnen. Og hvis du snakker ut ifra kjødet ditt, utifra de tingene som djevelen innlegger I ditt hjerte. Du begynner å snakke. Vet du hva som så farlig med å snakke det ut? Det du taler, det skaper noe. Tunga et lite lem som begynner å styre hele livet ditt. Og djevelen vil påvirke deg. Kanskje du føler deg oversett. Kanskje ikke du har fått oppmerksomhet nok. Kanskje du har vært misunnelig på noen. Kanskje du skuffet på noen. Kanskje du bitter på noen. Kanskje du ikke klarer å tilgi noen, og så begynner du å snakke ut ifra en utilgivelsighet. Og så taler vi ut ting om andre mennesker som ødeleggende for de menneskene, og for oss, og for alt som har med Guds barn å gjøre. Derfor tror jeg djevelen, han så mye mer virkelig enn vi forstår. Vi sier mange ganger, det kjøttets gjerninger det her. Kjøttets gjerninger åpenbare. Det slik som ekteskapsbrudd, hor og alt dette her. Ja, det fordi at de kjøttets gjerninger, det kjødet som gjør gjerningene til slutt. Men det onde tanker ifra ondskapens ånde her, som skaper tanker og innskytelser I ditt hjerte, for at det skal manifestere seg I ditt kjød. Det djevelens måte å jobbe på. Ja, men da det jo helt håpløst. Nei, derfor tar vi på oss Guds fulle rustning. Og alt folket sa, amen, Guds fulle rustning løsningen. Amen, halleluja. Glad for dette går på eteren. Du verden når vi trenger denne undervisningen her. For vi så lurt av djevelen. Og vi tror at djevelen bare finns I Afrika. Gjennom mennesker som fråder og roper.
liksom, och att de sitter inlockade på psykiatrisk avdelning. Nej, djävulen är här inne och han arbetar på en sån måte att vi har inte skönt en gång, och nettopp därför har han fått rum. Inte för att han är så mäktig, men för att vi har gett han rum. För vi skönner inte hur han jobbar. Vet du, när dessa tingene kommer ifrån, se på Ananias och Safira. De sålde en egendom och så gav de bort något av den och behållt något själv. Och så kom de tillbaka och så säger Peter, medan de kommer in, bara han visste det, så säger han: Ananias, han säger det ordet, jag har lyst att bara säga det. Varför har Satan fyllt ditt hjärta så du kunde lyva? Jag ser du helt från hjärtat kommer. Och vi, även om vi har den helige ande, så inte kom och fortäll mig att om du har den helige ande på insidan att du inte är i stand att lyva. Kanske inte som väldigt sån lystlögner och sånt. Kanske du får ett litet överrumplande spörsmål och du sa nej, men du skulle egentligen säga ja, men det blev lite flaut och det blev lite vanskligt och kanske du plötsligt löv. Det kan ske, kristne. Eller är det så att alla kristna är omöjliga att lyva för kristna för du har den helige ande? Är det omöjligt för kristna att bli missunnelig för du har den helige ande? Jag skulle önska det var så. Men all menighetsbygging och all utbredelse av Guds rike visar ju bara att det är ju inte så. Det är ju kiv och missunnelse, svik, partier, baktalelse, stridigheter. Och i ytterste konsekvens, till och med i Knutby, så hade de mord i liksom Jesu namn. Du skjønner, varför har Satan fyllt ditt hjärta? Så? Och så säger ju Bibeln att vi har inte kamp mot kött och blod, men mot makten och myndigheterna. Så vi har ju kamp emot djävulens strategi, sån som han jobbar vi oss, även om vi är frälst. Men det är bara det att ufrälste, de har inte någon rustning att ta på sig. Men det har vi. Vi har en möjlighet upp i all denna djävulskapen. Och den möjligheten må vi benytta oss av. Halleluja. Varför det? För då ger vi inte djävulen rum. Där står vi aldrig emot. För vi tar på oss Guds fulla rustning. Halleluja. För du skjønner, vi har inte kamp mot kött och blod. Det är liksom inte, åh, han sviktade mig, jag är så skuffad. Vi har varit inom den. Här i Froland var det en stund väldigt många skuffade människor. Jag lurte på, i all världen här på Sörland, är det en sån Sörlandsskuffe? Är det därför det heter Sörlandsskuffe? Liksom, det har en bötte så många, vet du, bara, ja, nej, jag är så skuffad. Åh, jag är så skuffad. Och det är så skuffad, liksom. Och jag tänkte, ja, varför det? Jo, för han sviktade, vet du. Du vet, det är sviktade, vet du. Du vet att det är sviktad, vet du. Jag är så sviktad, jag är så skuffad. Och så är det nästan lov att sitta där och vara skuffad för du är sviktad. Så sitter du hemma. Jag säger bara, hur dum går han att bli? Eller rättare sagt, hur lurt av djävulen går han att bli? Tänk att sitta hemma och hålla sig bort från de härliga, frälste kristna som jobbar med att ta på sig frälsens hjälm, bara för att djävulen klart att få in en brännande pil. Så ska vi liksom, jag var med i menighetsbygging en gång och jag blev så skuffad för pastoren gjorde sån, så nu sitter jag hemma och dricker vin och är frafallen. Hvor lurt att djävulen går det an att bli? Du må da fatte og begripe at du har ikke kamp mot pastoren din, men du har kamp mot det som påvirker pastoren din. Men pass på at det som påvirker pastoren din ikke påvirker deg også. Amen. Kom deg på banen igjen. Finn den forsamling og gi deg til Guds rike på nytt. I Jesu namn, for Herren trenger deg, og djevelen kommer ikke til å gi seg før du er en frafallen. Han vil helst, hans mål er å ha deg med seg ned i fortapelsen sammen med seg. Så hvorfor i all verden løper djevelens æren når du kan stå med den oppstandne? Halleluja! Hvorfor krype for han som kryper?
når du kan stå oppreist med den oppstandne. Halleluja. Halleluja. Det var fin. Halleluja. Jeg tror vi i en endetid, og vi trenger å si alle mann på dekk. Vet du hvordan djevelen kommer til? Han liker det sikkert ikke. Har du merket han hilste ikke på det? Og så kommer det noe inn. Ja, jeg liker meg ikke, nei. Det er bare ute etter pengene mine. Kollekten min, den da er bra nok. Tienden vil de ha. Men han hilser ikke på meg. Nei. Sånn kommer djevelen til. Tankene, hjertet, det er onde tanker som kommer fra fienden. Jeg må ta dem med en gang og så lære oss å gjenkjenne dem. Amen. Hvordan skal du gjenkjenne dem da? Les Lukas 7, og så ser du hvordan djevelen kommer. Fra hjertet kommer all slags onde tanker. Ikke sant? Der er kilden til hor. Der er kilden til misunnelse. Hjertet, det kommer sånne hjertets onde tanker. Det er sånne onde ting som egentlig bare, du skjønner nesten ikke hvor det kommer ifra engang. Det er liksom bare en sånn, plutselig så bare kommer det noe sånn der. Det er åndsmakter. Det er åndelige krefter som påvirker hjertet ditt. For djevelen er ånd. Og din ånd er ditt hjerte. Det er der din ånd er. Her er tankene dine, det er din sjel. Tankene dine og følelsene dine, det er sjelen. Og så har du en kropp som djevelen trenger for å gjøre fysisk skade. Derfor vil han påvirke tankene dine og sjelen din. Få deg gjerne til å føle en hel masse ting. Og så kommer det inn situasjoner. Men så kan djevelen gjøre mer. Da tok djevelen Jesus med seg opp på et høyt fjell. Vet du at djevelen kan gi deg inspirasjon til å dra til steder? Han kan ta deg med til et høyt fjell. Han kan ta deg med til et land full av umoral. Han kan dra deg ned til Bangkok i Thailand, din gamle gris. Han kan friste deg. Gamle grisekjæring også. Dra deg til Gambia, til strandløvene der. Han kan dra deg til Tyrkia og sende en eller annen som er ute etter pengene dine. Å, så fin det er, vil du gifte deg med meg? Så skal jeg loppe deg. Tyven, djevelen kan dra deg til et høyde, til et land, til et sted. Djevelen kan inspirere deg til å reise dit eller hit eller der. Djevelen er i full virksomhet. Han ønsker å liksom prøve å få deg i et miljø. Hvorfor det? For å komme med sine fristelser. Og der, når Jesus hadde at djevelen blitt ført ut i, eller opp på fjellet der. Men djevelen, ånden kan også lede oss, og det er ånden vi skal være ledet av. Amen. Halleluja. Sånn at det her er en kamp, ikke mot kjøtt og blod, men mot makter og myndigheter. Og det er sånn djevelen opererer. Ikke sant? Og så kan djevelen få deg kanskje til å reise både hit og dit med feile motiver og alt mulig. Men Og så kommer det fristelser da. Og da viste djevelen ham alle jordens verdens riker. Djevelen kan vise deg ting, skjønner du. Djevelen kan vise deg, dette skal bli ditt. Hvis du liksom bare blir med meg på en liten reise, så skal du lykkes. Jeg kan gi det til hvem jeg vil. Alt dette skal bli ditt. Djevelen er en frister. Og så kommer det noe i ditt hjerte, onde tanker som kjenner at grådigheten treffes på grunn av fristelser, og som djevelen har lagt til rette for. Derfor ber vi, led oss ikke inn i fristelse. Halleluja, men frels oss fra den onde. Halleluja, for rik er ditt og makten er din. Jeg bare prøver å vise deg noen glimt av hvordan djevelske krefter opererer. Du trodde kanskje at djevelen kun kom som en demon og prøvde å demonbesette deg. Og så går hele diskusjonen på om kristne kan bli demonbesatt eller ikke. Og så glemmer vi, bare glem den demonbesettelsen. Men ingen med litt sunt bondevett og
som kan läsa Bibeln kan missförstå att det går an att bli påverkat av onde ånder och ondskapens andliga härskare i himlen, för det är det vi har en kamp emot. Men detta är ondsmakter, det är andliga krafter, det är djävulska negativa ondskapsfulla krafter som kommer att pressa på ditt hjärta till att misslika människor som inte är enig med dig, till att få emot människor. Och de tingene må du stå emot i Jesu namn. För hvis det får fylla ditt hjärta, så begynner du att uppföra dig arrogant överfor människor. Så begynner handlingsmönstret ditt att bli präget av tankemönstret ditt. Och djävulen är blitt till människa. Djävulen har fått en kropp. Djävulen kan fylla oss med baktalse utifrån missförståelser. Han kan skapa situationer, skapa missförståelser. Och så går vi i känslorna våra. Och så känner vi plötsligt som stick i hjärtat. Där kom han till. Så fick du emot någon. Det är icke av Gud. Det är från djävulen. Vi kristna har icke lov att ha emot varandra. Vi har icke lov att missunna varandra. Vi ska icke svikta varandra. Vi ska älska varandra. Vi ska ära varandra. Och nu må jag ju över i Guds fulla rustning. Får jag lov till det? För nu har vi ju skönt hur djävulen jobbar. Ska vi konkludera det? Så nu är vi icke uvitne om vilken fiende vi har. Kan vi se ett litet amen till det? Tack och lov. Då ska vi också bara till slut här nu. Bara för Guds fulla rustning har du hört mycket om. Men akkurat hur djävulen opererar har du inte hört så mycket om i det sista. Det känner jag i mitt hjärta. Och att det är på tide att vi bara ropar ut dessa sannheterna. För djävulen, han är en brölande löve. Han brölar, inte sant? Han biter inte, det står inte. Djävulen är en bitande löve. Det är inte han som biter. Han bara brölar till dig. Liksom. Ja, han är tandlös på den måten att i korset så är han besegrad. Men så brölar han in i ditt öre. Han vill laga omständigheter som bara roper till dig. Det är omöjligt. Han vill laga problemer. Och en ting jag må få lov att säga i förhåll till detta med tunga som sätts i brand ifrån helvete som det står. Du vet, djävulen har ju inte någon tunga sån. Men så kan du tänka då, när djävulen först får komma till, kanske fördi att det är ondsmakter, och så kommer det från hjärtat. Så låt oss bara ta ett exempel med missunnelse. För det är något de flesta kan bli bitta i en större eller mindre grad. Och så öppnade du upp för det. Så plötsligt så hade du de tankarna, och så talade du ut i förhåll till den du var missunnelig på. Ja, ja. Det ska ju alltid sticka sig fram. Är det bara hur det handlar om? Jag är alltid så fram på. Så börjar du snacka så. Och så är det någon som hörte på det. Och då brukte djävulen tunga dig till att ödelägga integriteten till ett annat människa. Plötsligt så var det någon andra som hörte det. Jag undrar när du säger det. Ja, är det bara den det handlar om? Är det bara hon som ska? Tror den det är nog mer än alla andra. Och så snackar man ut sån. Och då är plötsligt tunga dig. Var är den satt i brand för då? Är varför inte Gud sån? Och det står om att den blir tänt i brand ifrån helvete. För ifrån hjärtat kommer tankarna. Och så kommer tankarna, så börjar vi att snacka utifrån det. Och då skapar vi något. Och vet du? Djävulen vet att vi människor är skapade i Guds bilde. Gud sa bli lys, och så blev det lys. Då sa Gud vrimla liv, och det började att vrimla liv. Djävulen vet att död och liv, det ligger i tungas våld. Därför vill han ha tak i tunga vår. Han jobbar på spräng för att få oss till och skapa Facebookgrupper som talar ut och skriver ut massa destruktivt, negativt om varandra. Jag hörde en som kom till mig och sa det, att du gör, det var en annan typ, jag har inte läst det själv heller, så jag kommer inte att läsa heller, men en som sa till mig att du var en på nätet som skrev att du ville förby yttringsfriheten. Nej, jag vill inte förby yttringsfrihet, men vad ska vi säga, trakassering och karaktärdrap och trakassering är icke yttring.
Det burde være forbudt. Når du bruker ytringsfriheten til å trakassere andre mennesker, da er det ikke ytringsfrihet, da er det trakassering. Så enkelt er det. Og det skal vi ikke gjøre, men ytre oss, da må du snakke om dine ting og det du har tro på, og ikke forfølge andre og snakke ut ifra en brand som er tent av misunnelse, av smålighet, av djevelske krefter som kommer ifra kjelleren. Og det er det mange kristne som gjør. Og når vi bruker internett på den måten, da er det ikke ytring og ytringsfrihet, men da er det trakassering i ytringens navn. Og det burde være forbudt. Amen. Og det er egentlig forbudt også, men vi gidder jo ikke å holde på med sånne flitsepsmikkerier. Vi har andre ting å holde på med. Men egentlig, i hvert fall å begynne å anmelde og kjøre på sånn, det som vi skal bare passe på, det er at vi alle, hver og en av oss, passer på at tunga vår ikke blir et redskap for djevelen, men at det blir et redskap for Gud. Halleluja. Det kan vi ta en bestemmelse med, og det kan vi sørge for, og vi som er fylt med den hellige ånd. Halleluja. Vi kan tale i ånden, i tunger. Halleluja. Halleluja. Og da når vi taler i tunger, så oppbygger vi vår ånd. Og hør nå litt. Jeg tror at når vi lever i ånden, ber i tunger for eksempel, så oppbygger du din ånd. Og når du leser Guds ord, så oppbygger du din ånd. Og vet du, jeg tenkte på det her. Hvis du har en garasje, og hvis den er, la oss si, full av skrot, så får du ikke inn bilen din i garasjen, ikke sant? Det kunne jo være. Men det var kanskje et litt dårlig eksempel, men allikevel et eksempel. Hvis du er full av, ikke skrot, men full av den hellige ånd, og sørge for å leve et åndsfylt liv som vi har hatt nå, vi som har vært her i denne helgen. Snakke om å leve et åndsfylt liv. Hvorfor det? For at da er garasjen full, vet du. Så når djevelen da kommer med sine innskytelser, så er det liksom vanskelig for han å få bilen inn der. Halleluja. Og det er fullt mulig for oss som har den hellige ånd. Og hvis vi bruker den hellige ånd, taler i tunge, rabba sabrande. Og det vil jeg anbefale deg som sitter der hjemme og er skuffa. Nå skal du reise deg opp. Nå skal du få en leksa ifra Herren her. Nå skal du slutte å sitte og synes synd på deg selv fordi pastoren svikta deg en gang for flere år siden og har gitt deg en legal grunn til å sitte der hjemme og være skuffa og bitter og ikke tørre å koble på noe som har med Guds kraft og salvelse å gjøre lenger fordi du er redd for autoritære personer fordi de kanskje misbrukte sin autoritet. Nå er det tid for deg å glemme det greiene der, legge det bak deg og reise deg opp der du sitter der nå og begynne å be i tunger og velsigne den pastoren din i Jesu navn. Så da du begynner å be, og i løpet av 10 minutter så vil du være løst, og så må du finne deg en ny menighet og koble på et nytt arbeid og bli med på laget, for Gud trenger deg i Jesu navn. Amen. Du må riste djevelen av deg, og da må du ta noen grep, og så begynner du å rabba shaprandoloshi brendoloshi hinduana edrendoloho brondolone. Da finner du fram Bibelen, og så finner du noen kristne som ikke har sviktet deg, og som kanskje ikke kommer til å svikte deg, men kanskje de gjør det også. Men du kan ikke leve kristen livet ditt, bare fordi at djevelen har lurt noen kristne som har påvirket deg og såret deg. Du kan ikke leve ditt kristenliv utifra at djevelen har klart å påvirke deg. Det er en tid for deg å reise deg i Jesu navn, stille deg tilbake på post og fullføre ditt løp for Gud i himmelen. Han kommer snart igjen, og du må bli med, og du skal ha mange med deg i Jesu navn. Jeg kjenner det, her er det trøkk i kveld. For det, hvorfor kryper for han som kryper? Nei, vi skal stå vi djevelen imot med den oppstandne i Jesu navn. Og så tar vi på oss Guds fulle rustning, og nå går tida ut her. 3 minutter igjen, så er callsenteret. Vi ble så er det i gang der inne. 2 minutter, ja. Vi skulle ha 2 timer til her. Nå kjente jeg at vi skulle bare hatt en liten pause med noe kaffe, og så gikk vi på igjen, men ok. Dette er så viktig. Og du som sitter der hjemme, la deg ikke lure av djevelen, hans listige knep. Vit at djevelen er ikke bare en sånn ytre greie som lager problemer for deg, men han er så mye mer interessert i å påvirke ditt hjerte, sånn at hjertets tanker skal komme opp i ditt sinn, påvirke deg, så du begynner å tale utifra ting og tang, og så skaper det uvennskap, bitterhet, skuffelser, og så resignerer du, setter deg til for disse skuffelsene. De påvirker ditt handlingsmønster. Så husk, vi summerer det opp, at
Djävulen vill påverka tankarna dina för han önskar att påverka tankemönstret. Han gör det genom andliga inskytelser, han kan göra det genom omständigheter och genom andra människor som talar tankelöst tale som sticker som svärd. Genom allt detta så får han påverka, ödelägga Kristi menighet och vi klarar inte att samarbeta. Vi klarar inte att tillgive varandra som Pernilla var inom, för vi talar utifrån utillgivelse för de någon djävulen fick bruka någon och så kan vi heller tänka Gud tillgiv dem för de vet inte vad de gör. Gud inte tillregn de detta här för att de skönner inte att detta är inte kött och blod men det är makter och myndigheter. Men hvis vi skönner det så blir vi fri och så kan du tillge. Och det är mycket lättare att tillge när du skönner att det är djävulen och inte människorna. För bara se på Jesus när han hang på korset. Han skönte det. Han ropte: "Far, tillge dem för de vet inte vad de gör." Men är det inte på tide att vi börjar att förstå vad vi gör? I Jesu Kristi namn tar vi på frälsens hjälm och så river vi ned tankebyggningar och allt stolt som reiser sig upp emot kunskapen om Gud, och vi tar tankarna till fange under lydighet mot Guds ord, och på denna måten så rives ned andliga fästningsverker på grund av tankebyggningarna som faller för de vi har förnyat vårt sinn med vannbade i ordet, och ordet vasker tankarna våra och kommer den helige ånd med inskytelser och börjar att tala till våra hjärtan. Och så lär vi oss vem vi ska lytta till. Och så vet vi att när sådana onda ting kommer upp i vårt hjärte så stänger vi ned med Rabarasatore Hesente. Och där var den borte. Amen. Så lätt är det. Halleluja. Då tackar vi för oss här och sätter över till en lite utvidgad sändning ikväll på Callcentret. Det blir inte förbön där inne nå. Men nå är det insamlingen till Albania. Hvor det är en insamlingsaktion som pågår för att ta in en gave till pastorn som heter Ja, det var lite vanskligt för mig. Du får det snart på skärmen av de som kommer efter oss. Jag är frälst, jag kan inte säga det namnet där. Men okej, jag får det inte till. Det är nästan som sån tungetale. Men halleluja. Och så säger vi tack för oss. Tror jag är bäst att göra det här nu. Stöt upp om den insamlingen ikväll. Och var med och skap en möjlighet till att köpa den tomta. Och drifta den som de ska ha där nere i Albania. In i Guds rike. Och vi bara vill uppmuntra er till att vara med. Och så in i det arbetet. Och så ser vi på gensyn här nästa tisdag 7:30 input ifrån Froland. Och då kan vi ha en litet, ja, då får vi se vad som kommer. Ska vi säga ha det till alla följarna våra där hemma? Hej då! Okej. Amen. Sang Amalinda.